ما خوي من قناة سوق بقى. برو مسك فيلم نو. السلام عليكم وبركاته، معكم من قناة اوكبا جيمز. عدت لكم بفيديو جديد اصدقائي. اوكي، ايداد صحابي بيتر اوك يا اخوي بيتر، معكم من قناة اوكبا جيمز. عدت لكم السلام عليكم وبركاته، معكم من قناة اوكبا جيمز. عدت لكم بفيديو جديد اصدقائي. ايداد صحابي ويسبر تشالنج. ايداد صحابي ويسبر تشالنج. شلون بيسكا ليك بو هيدفونز نا؟ بيسكا هان بريفو ميم نو. او يا اسكو بريفو ليسه منانس او سي واهانس واهانسير تي ماي. من سي هور بو يا لو ميوزيك. يس. اوكي. جات؟ جات. اوكي، سكا بيسا شي بانغون. اوكي، جات. اوكي، شرب موسيقين. نو سكا سي ات اول هان هور كيمانو. ايكسنت؟ Two thousand years later. Okay, let's see football. Okay. Football? Yeah, can hear that. Can't hear that. No, yeah, no, can hear that. Of course. Come in, come. For I heard the number some ball push lit me camera there. So I'm like, okay. Football. What the fuck? What's up, dude? Fish there? Yeah, no, we're coming here with Dilit. Yo, bro, that man, you know. Higgly. Shilpada. Okay, find my hand. Yeah. Higgly. Yeah, Flickning? Nay. Higgly. Hun. Hun. Fuck this. Higgly. Anelke. 50 gånger, siste gang. Ok. What the fuck? Bra, Henrike! Hva sa du? Ok. Ok. Hyggelig. Ryddig? Nei. Feil. Ja, jeg sa hyggelig. Åh, jeg bare krydder. What the fuck? Ok, greit. Ok, jeg sa du slår på. Skal du ta en fanns på en pause? Klar? Ok. Norsk forbytning. What? Norsk fordypning. Norsk fordypning. Krydder med ris! Nei! Er det en setning eller et ord? Nei, det er et ord. En setning eller et ord? Et ord! Ok, ok. Ord. Norsk fordypning. Norsk fordypninger? Hvordan skal jeg nok? Norsk fordypning. Norsk... Følg meg! Norsk for dypning. Norsk for dypning? Ja! Yeah! Oh my god! En ut i meg, bro! Hvordan er det? Jeg kunne ikke! Ah! What the fuck? Hvorfor er det på sånn? Bro, det er meningen! Du kan ikke høre meg, faen! Jeg skal si... engelsk for dypning. Ok. Engelsk? Engelsk? Fordypning? Ja! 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 Bro! NN, bitch! Jeg titter her da! NN! Skal jeg båte på hvor du hørte du meg? NN, bro. I don't care. Ok, nå skal jeg ta en ting som vi hadde. Bean buzzard. Bean buzzard. Bullshit. Bean boozled. Jelly bean? Jeg kan høre musikken. Nei. Food. Bean. Ban. Bean. Bean ban. Boozled. Bean ban boozled. Bean boozled. Det har vært din 50 forsøk nå, så jeg mener. Ok, da mister jeg poenget da. Du mister poenget. Ok, da er det en. Å, en. Ok. Du er død.
Okay. Ørene mine blør! Jeg lover! Syrisk mat. Det er fordi at han spiste hos meg i dag, så skal jeg si det her ordet. Okay. Syrisk mat. Syrisk mat. Fucking bitch! Bro, har du oppmerksomhet? Hvor er det argumentet? Du har ikke tenkt på å si ord til og med. Okay, nå er min tur. Dikt for lesning. Du har det ene ordet åpnet. Slutt å juks! Jeg prøvde å jukse. Mobiltelefon. Å ja, sa du noe? Mobiltelefon. Juletre? Nei. Mobiltelefon. Mobiltelefon? Ja, jeg sa det for høyt! Det tilsikker. Jeg tar denne. Jeg tar en annen. Ikke si det lavere ord. Ikke si det. Hvis jeg får det nå, what the f... Tortilla chips. 2000 years later. Julepynt. Tortilla chips. Ost med chips? Nope. Tortilla chips. Tortilla chips? Ja, bro. Yes! Yes! Okay. 2-2. Oh, that is scary, Lord. Okay, good. Vent, la dem høre musikken. Vi hører på musikk. En skikkelig høyt musikk. Her. Legg det i sted nå. Ok, vær ferdig da. Jeg tror dere kan høre det. Ja. Ok. Nå er det min tur. Ok. Julepynt. Hæ? Julepynt. Julepynt. Hvor hører du det? Jeg kan se det på munnen din. Julepynt. Jeg snakker så bra. Du snakker ikke bra. Hadde du sånn? Ja, jeg hadde sånn, tror jeg. Men jukser jeg da? Du gjør sånn her, liksom. Åja! Okay, godt. Ta en igjen. Åja, visste ikke det, liksom. Okay. Musikk. Fikk jeg riktig? Ja! Ah! Wow, bitch! Salt! Bro, det her er så jukt! Nei, jeg jukser ikke! Du, det er noe... What the fuck, altså, skjer med tos ned? Det her er så jukt, jeg kan ikke gjøre noe, du kan gjøre noe. Så snakk meg opp på deg. Bandy. Ok, greit. Bandy. Bandy? Nei. Bandy? Ja. Yes! Jeg tror alle de vet hva Bandy. Nei, noen vet ikke det. Bandy. Bandy er... Ja, jeg sa det. Oh, shit da! Han jukser! Okay. Dattrami. Hva? Ørene mine er over. Jeg kan ikke bli... Ørene mine blød på grunn av deg ikke. Ok. Datteren min. Si det igjen. Datteren min. Salami. Andersjansen. Hæ? Andersjansen. Datteren min. Pandri? Tredje sjansen. Datteren min. Hæ? Datteren min. Fjerde sjansen. Jeg har ikke sagt noe! Datteren min. Tærne mine. Ok, femte sjanse. Ja. Han tror jeg ikke har sett han. Shit, det er jukt. That I'm me. Hæ? Wow! That I'm min. Fetteren min? Åh, det var nesten. Hva sa du? That I'm min. Nei, what the fuck, man? Du har ikke engang datter! What the fuck, man? Fy faen. Okay, me too. Jeg skal vise deg. Jeg bryr seg om jeg har datter eller ikke. Jeg skal vise deg. Det var rett. Det er greit. Nei, vent, jeg må også. Ok. Bestemoren min. Skal få se nå. Bestemoren min. Ikke si det sånn! Det er så jukt, si hva sin sakte, jeg hører ikke det her. Beste... Nei, nå. Bestebror? Bestemoren min.
Bestefar? Bestemoren min? Ja da. Fy faen. Hva da? Hvor mange har du? Fikk jeg det? Ja! Yes! Du har 4 poeng. Han har 4, jeg har 3. Ja, 4, 3. Nei, jeg har 2, jeg har 2. Han tjener poengene våre, ok? Bestebror, ass. Headphones. Headphones. Ok, greit. Ok, jeg har 4 poeng, du har 3 i hvert fall, så... Åh, dette her kommer til å drepe han, jeg lover. Ørepropper. Øre. Propper. Hørepropper. Ører? Nei, eller... Nei. Ikke helt. Øretelefoner? Det er ikke det det heter. Nei, på en måte... Jeg har 2 sjanser til. Ja. Si det da! Ørepropper. Ørepromper? Nei! Nei, sorry. Ørepropper? Hæ? Ørepropper? Ja. Yes! Vet, jeg vinner! Jeg vinner! Hvor mye spilte vi til? Vi spilte 7. 7? Ja. Du har ikke 7? Jeg har 2 til. Jeg trenger ikke 2 til. Åh. Du har 3. Ikke sant, du har 3? Jeg har 5. Oh my goodness. I'm the winner, bro. I'm the winner. I'm gonna win. Ok, greit. Jeg får se. Gå. Jeg tar det litt! Jeg tar den alle. Sånn. Sånn. Sånn, ok, greit. Sånn. Start da! Ok, greit. Så jeg lover. Jeg lover. What the fuck? Internet. Jeg sa internet. Hva? Internet. Ha? Internet. Hva? Internet. Jeg har det. Hva? Internet. Bitch. Bitch. Bitch, hva sa du? Du skulle vinne, ha? 4-4. Ok, nå skal jeg finne et. Ris. Ris. Gris? Ris. Triks? Ris. Nei, er det sant? Nei. Åja. Se på den, jeg tror den er noe. Ris. Kort triks? Ris. Ris. Jeg så ikke det. Ris. Gris? Ris. Fris? Ris. Lakris? Nei! Ja, jeg har fått! Ris! Ok, jeg har din tur. Øynene dine er... Det er stort! Øynene dine er... Vi ser at det er svarte, for det ikke blir vanskelig. Øynene dine er svarte. Øynene mine er svarte. Øynene dine er svarte. De er egentlig ikke det, men... Øynene mine er svarte. Ja. Ja? Yes! Jeg kan vise dem. Egentlig, øynene mine ser sånn her ut. Det er ikke svarte. Nei. Bitch, jeg har 6 poeng. 6 poeng. 6-6, nå er det 6-6, nå er match point. Gjennomsiktig. La meg bytte det. Fucking. Jeg skulle akkurat. Gjennomsiktig. Fotball? Nei, jeg kan si det til dem. Gjennomsiktig. Gjennomsiktig. Jeg har 3 sjanser til, ikke sant? 2. 2? Ja. Si det igjen. Gjennomsiktig. Ørene mine? Nei. Gjennomsiktig. Gjennomsiktig. Du har 6 poeng? Nei, hva er det? Gjennomsiktig! Hvordan skal jeg få meg? Gjennomsiktig! Ja, unnskyld da. Skriv på et ord da. Vent. Adjektiv og substantiv. Forskning i praktis? Adjektiv og substantiv. Engelsk fordypning? Jeg sier adjektiv og substantiv. Engelsk fordypning! Nei, jeg sa ikke det! Adjektiv og substantiv. TV-kontroller! Det er siste sjanse, yes! Adjektiv og substantiv. Sjakkbrett! Nei, vent da, du har tatt nå. Adjektiv og substantiv. Ok, greit, greit, greit. Det er veldig vanske ord da. Det er ikke mye feil. Det er siste sjanse. Det er matchpoint. Folkens, vi
min tur til å finne et ord for deg. Vi mangler ett poeng til begge. Men, jeg skal bare ta det til deg. Men, straffen skal være å ha på sommertøy og hoppe inn i snøen. Hvis vi får 5 likes, så skal vi gjøre det, ikke sant, dere? Vi klarer det på. Okay, greit. Så. Ok, nå skal jeg finne et ord til han. Det ordet blir... Den som vinner nå har vunnet alt, ok? Jeg tar... PlayStation. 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 Jeg har ikke sagt noe! Ja, men vi, 3 sjanser på deg, ok? En. PlayStation. Hæ? PlayStation. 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 Yes! Det er treff 5 likes! Vær så snill! Please! Han skal hoppe i snøen! Nei, ikke frem til 5 likes, vær snill! 5 likes! Ikke gi oss 5 likes! Jeg vil ikke hoppe i snøen med sånne greier! Han der kommer til å hoppe i snøen. Nei, det skjer ikke! 5 likes, folkens! Peace!